Hei! Bli med på NHOs årskonferanse den 7. januar klokken 10 på nho.no. Tema for årets årskonferanse det jo jobbskaperne. Og jeg har vært litt bekymret her. Hvordan står det egentlig til her til lands etter et horribelt 2020? Så jeg har tatt en prat med to bedriftsledere, nemlig Grete Asplund i Sweco og Jannicke Hilland i BKK. Så bli med på årskonferansen 2021. Det altså den 7. januar klokken 10 på nho.no.